Takk, president. Jeg vil takke saksordføreren for en svært grundig gjennomgang av saken, og også utfyllende kommentarer som jeg støtter langt på vei, og veldig interessant. Høyre er svært glad for at Stortinget nå endelig kan innlemme hund i nødvergebestemmelsene, i samsvar med det rovviltforliket som et samlet storting vedtok for et år siden. I punkt om nødverge i rovviltforliket, som faktisk ble inngått for temmelig nøyaktig et år siden, heter det at nødvergebestemmelsene blir endret slik at rovdyr kan avlives for å beskytte hund ved direkte angrep av rovdyr, og at forlikspartene skal takes med på råd før lovforslaget blir fremmet for Stortinget. Nødverge for hund er et viktig konfliktdempende tiltak. Det har liten eller ingen innvirkning for rovviltbestanden, men det har mye å bety for de som ferdes i rovviltbelastet område, og nødvergebestemmelsene har vært utgreid siden forrige rovviltforliket i 2004. Høyre har ved flere høve tidligere ønsket at hund skulle innlemmes i nødvergebestemmelsene. Det var avvist senest ved handsaming av Prop. 75 L 2009-2010, endringer i naturmangfoldloven. Høyre sine grunngjevinger for å gå inn for å endre loven til også å gjelde hund, var de samme da som de er nå. Det primære målet med nødverge er å bidra til større trygghet for husdyreiere og hundeeiere. Det er også gode erfaringer for liknende praktisering av nødverge i Sverige. Nødverge skal ikke være en del av aktiv bestandsforvaltning, og nødverge skal gjelde uavhengig av om bestandsmålene er nådde. I forliket blir det også pekt på andre sider av rovviltpolitikken som skal avklares. Det gjelder evaluering av ulvesoner og forhandlinger med Sverige om grenseflokkene med ulv. Jeg ser at statsråden ikke er i salen i dag, men jeg vil likevel nytte dette høvet til å etterlyse hvordan disse prosessene går, og ikke minst komme med signal, at statsråden senere kan komme med signal om framdriften når en ser og når disse sakene blir framlagt for Stortinget. Rovviltforliket var gjort av et samlet storting, og det er viktig at en kan holde en god og åpen dialog også om disse spørsmålene. Det er også viktig at arbeidet blir prioritert i departementet. Saken om nødverge har vært jobbet med helt fra 2004 og fram til i dag. En har stor uro for at usemje regjeringen bremser viktige avgjørelser når det gjelder rovviltpolitikken, og en håper selvsagt at det ikke skal bremse disse viktige temaene. Høyre ønsker en rovviltpolitikk som skal bygge på grunnleggende prinsipp, med respekt for enkeltmennesker og lokalsamfunn, respekt for eiendomsretten og full erstatning for de retter som går tapt. En viktig del av dette er å kunne forsvare seg og sitt mot angrep fra rovdyr. Derfor er Høyre glad for at nødverge for hund nå endelig er på plass.